vært i Oslo og på IKEA. Og siden vi var på IKEA først, så kan jeg begynne med hva jeg kjøpte der. Ja. Jeg kjøpte denne svarte søppelkassen. Oi. Ja, den helt svart. Jeg tror den kostet 20 eller 30 kroner. Jeg ikke helt sikker. Ja, 20-30 eller noe sånt. Og så en sånn kraft. Sånn hvit ingolf-krakk. Hva er noen pris på den da? Ja, fast er også så stor. Så skyld. Tror den kostet 295. Ja, jeg fikk det heldigvis. Så jeg må betale litt av det selv. Men ja, i hvert fall. Ok, jeg kjøpte så mye da. Og så var jeg på heldig som litt. Kjøpte jeg bare en svart tights. Ja. Og den kostet 80 kroner. Cirka. Og så pose. Jeg er så fornøyd med den her. Det er noen love it, liksom. Det er noen vest. Skikkelig deilig, så er det noen skinnbelte. Ja. Det er sånn, sånn da. Nå kan man knyte foran. Den kostet 249 kroner. Det var egentlig alt jeg kjøpte. Jeg skulle kjøpe noe mer også. Men det fikk jeg altså ikke kjøpt. Jeg fant det ikke. Og så ja. Jeg håper jeg likte innkjøpsvideo. Og så snakkes vi snart. Ha det!